Det var en gang en rev og en revefru, ikke sant? De driver på inn i skogen og har hus på tre og inne på, du vet, i busk og litt sånn. Og de har dritbra forhold, ikke sant? Ikke noe tull. Og så en dag, ikke sant, han reven, han er skikkelig lur revekar, for han drar til en bondegård, ikke sant? Sier ja, bondefaen, han snikker seg inn med på hull på gjerdet, ikke sant? Han bare spiser dritmange honner og sånn. Og han blir skikkelig dårlig. Han spiser alt for mye. Og bare, faen ass. Og ja, det den gjør da, ikke sant? Den bare blir syk og den dør, ikke sant? Dritskipt historie. Men den blir bedre, ikke sant? Det tar kanskje 4 dager, ikke sant? Så har du begravelse og hun revedama, hun er enke, ikke sant? Gråter og venner og trøster henne og de koser på hverandre og ta vare på å lage middag og stelle for henne, ikke sant? Og folk får høre, ikke sant? Hun dame er fin, ikke sant? Den er ikke gammel på hele tatt. Så bare går det på en uke, ikke sant? Etter at de har drikket, på Norge de drikker sånn gravel og sånn, ikke sant? Men reven er muslim, ikke sant? Drikker ikke all. Er ikke muslim, men på samme som muslim, ikke sant? De drikker ikke all, de heller. Så de bare, ja, det banker på døra. Kommer en faen bjørn, ikke sant? Helvete, hva tenker han på? Han må ha tatt dop, ikke sant? Spist sopp. Bare bjørn og rev, ikke sant? Det blir bare tøys. Så hun dama, hun er tjener, ikke sant? Hun går på døra og bare, fy faen, hva driver den med? Og du vet, den er bjørn, ikke sant? Det er rev her, ikke sant? Så han bare, ja, faen, fuck det, ikke sant? Jeg har hørt hun er dritfin, ikke sant? Så bare jeg si til henne, jeg vil ta henne med, og vi kan gå og drikke litt, og den kan ha det gøy, ikke sant? Så en tjenestjenta hun går inn og faen, det er midt på fotballet, ikke sant? Hun revedama blir dritforbanna. Bare helvete, faen, jeg har sagt tjenestehore. Du kan ikke forstyrre midt på fotballkamp, ikke sant? Så bare, ja, fotball, fuck fotball, ikke sant? Det står en jævla diger bjørn på døra vår, ikke sant? Drittsvær kommer faen ikke inn døra engang. Bare, fuck bjørnen da, helvete. Hva skal jeg med bjørn, ikke sant? Og han sier, ja, faen, hun sier, fuck deg, og han drar, ikke sant? Han blir dritsur, men han drar. Så går det faen bare en uke, ikke sant? Så er det faen 9 bank på døra. Bare en ulv, ikke sant? Det er bare grå. Kaller han grobe en faen. Så han sier, ja, faen, jeg har hørt du er dritspa, en dame. Det er tjenestora, ikke sant? Du må gå opp ned igjen. Så bare, ja, si til henne, vi kan ta drink sammen og kysse oss litt. Og du vet, ja, bli med hjemme og lalala, ikke sant? Og hun går inn og faen fotballkamp igjen, og hun har tippet litt penger, og det er bare, ja, faen, du forstyrrer, gidder dritt, faen, ass. Hun bare, ja, det er en ulv, ikke sant, gråbein, faen, den vil ha deg med på drikk, ikke sant, og lalala. Hun bare, ja, fuck han forstyrrer, jeg har ved deg penger, faen, ass. Ronaldo kommer på å score snart, det blir dritbra. Og hun bare, ja, fuck deg, og jeg skal si det til han. Hun bare, ja, dratt på helvete, faen, hun driter på deg. Så bare, ja, smiller på døra, og grobben må faen gå, ikke sant? Går det faen en uke til, så kommer det faen, da kommer det en hare, ikke sant? Dritliten, ikke sant? Rask faen, store tenner to foran. Bare, ja, hva skjer jeg, og sånn? Hva skjer jeg, bagere? Og kanskje bare, funke, ikke sant? Hun bare, ingenting, tingling. Så bare, ja, tenkte bare si halubalu til revenka, ikke sant? Bare, hørte hun her litt nedfor, og så nese hun har gråta mye, og tenkte ta henne med på teknofest, og du vet, bare ha det kult, ikke sant? Bare, ja, du vet hva jeg mener, ikke sant? Så hun bare, ja, faen, jeg skal gå og spørre henne om jeg er hipp og bli med, ikke sant? Hun går inn og bare, faen, der er semifinale hjemme, ikke sant? Vet faen han ikke, han driter i hvem som spiller da, faen, det er ikke han som ser på, det er revenka, ikke sant? Så bare, ja, faen, dritt på fyrstyr, ikke sant? Jeg taper penger. Så bare, ja, faen, det er en liten hvit dritt ute, ikke sant? Skikkelig hyper, faen, tatt amfetamin. Han sier bare, bli med på teknofest. Men bare, fuck teknofest, det er, faen, hva skal han, bare ta dup og greier? Vil ikke ha dup, faen, dra på R&B, ikke sant? Så bare, ja, faen, jeg skal si til han, men blikk sur på meg, faen. Det bør meg åpne, ikke sant? Så bare går hun ut da og sier, ja, faen, din hvite lille dritt.
Hun vil ikke ha noe på deg i året, bare dra til helvete. Så går den inn, ikke sant. En faen uke til, ikke sant, da kommer det en ny bra kar, ikke sant. Har gold chain og driving BMW og du vet, skikkelig bra, ikke sant. Han kommer og banker på hun tjeneste dama, ikke sant. Hun kommer og bare, hallo, hva skjer på denne? Og da sier han bare, ja, oppkaki, alle. Hun tjenestejorda blir faen sjokka, ikke sant. Prater pakistansk. Hun bare, ja, tiktak og la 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 og ta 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 og. Hun blir hippa han selv, ikke sant. Han bare, ja, faen, se på meg. Bra klar, ikke sant. Dritbra bil, så se der borte, der bilen min, ikke sant. BMW. Svart. Helt ny. Jeg driver restaurant, ikke sant. Restaurant. Har grønnsakhandel, bare faen. Si til dama, vi kan gå, vi kan ha det hyggelig, ikke sant. Kose oss. Jeg lager mat til henne. Jeg har kokk, ikke sant. Jeg er sjef. Lager bra middag på henne. Koser oss, har det hyggelig. Spiser chicken tikka og sånn, ikke sant. Så bare, ja, faen, jeg skal gå og si til henne. Og bare, ja, det er bra R&B-party, ikke sant. Jeg har VIP-ticket, ikke sant. Har kontakt, ikke sant. Så bare, ja, går og sier til dama, fy faen, drit på fotballhjem da. Du taper penger. Bare, ja, men den er finale, faen. Hun bare, ja, faen, drit på finale. Den taper, ikke sant. Faen, 3-0. 10 minutter igjen, dra på deg til helvete. Står dritbra pakistaner på døra, ikke sant. Pakistaner er, ikke sant. Goldchain, og han har dritfin BMW, og han har restaurant, og grønnsakshandler, sier, si til henne, vi drar på min restaurant, han lager, han er kokk, ikke sant, chef. Han lager dritbra mat, chicken tandoori. Han lager til deg. Dere koser dere, og han har VIP-ticket, ikke sant, til R&B-konsert later. Bare bli med dem, faen. Jeg kan ha fest her, du drar på byen, ikke sant. Og de er bare dritbra, ikke sant. Så hun bare blir med ut, og faen, og tok redd på, de gifter seg, helvete. Dritbra, ikke sant, lever for alltid. Skikkelig bra, masse revunger, og faen, masse de restaurant-chain, ikke sant. De bare åpner i alle byer, og faen, tjener dritmye penger. Så det var eventyr, ikke sant? Fuck dere, ikke sant? Dra til helvete, nå er den over.